Dette her var en veldig dårlig start for min del. Hei, og velkommen til en ny Clash Royale-video. I dag så tester vi dekket til Anders. Og dekket består av ridder, bomber, kjempe, bueskyter, heks, skelett army og barbarer og piler. La oss hoppe inn i kampen, og så ser vi hvordan det her går. Jeg trykker lykke til som jeg pleier å gjøre. Denne her er en litt annen dekk enn det jeg er vant til, men dette blir spennende å se. Han kjører jo minepekka, han. Og ridder. Ok. Dette her var en veldig dårlig start for min del. Sjekk om vi klarer å få ut ridderen. Det gjorde vi. Eller prins han heter. Da kommer han med en barbarer. Kan vi jo like godt sette ut vår ridder, slik at ridderen vår kan gjøre litt damage på de der folka der. Kom igjen. Å ja da, jeg fikk ned de to. Da tar vi og sparer litt, sånn jeg kan få brukt. Der kommer minepekka, ja. Ja, men da får vi sette ut heks, da. Heksen dør. Å ja, sant det. Heksen er svak mot, så klart, minepekka. Det tenkte ikke jeg på. Men sånn er det som skjer. Vi får i hvert fall gjort litt damage. Jeg tror han setter ut en prins snart. Har en stor følelse på at han gjør det. Skal vi sjekke om mine barbarer er snille som tar... Nei, de døde, så klart. Så vi prøver pil og bue, da. Sjekke om vi får grei nok angrep før de treffer meg. De treffer meg greit nok. Skal vi se om vi setter ut da prinsen der. Får vi ta og spare opp. Der kommer da så klart... Så ja, bare må jeg tenke litt der. Fordi jeg er litt usikker hva barberer er svake mot. I hvert fall svake mot heksen. Setter vi kjempen der. Han setter også kjempe. Da tar vi oss bare opp. Da kommer minepekka. Der får vi ta og få ned hans vakyr. Setter vi ut litt ting og tang her nå. Fordi jeg vil prøve å få ut den kjempen så fort som mulig. Nei. Skal vi se. Prinsen på venstre, høyre side. Vi klarer å få prinsen ned. Det er bra det. Skal vi se om vi klarer å sette ut barbarer. Og bomber. Nei, det gikk ikke så veldig bra det der, nei. Så får vi sette ut vår prins der. Han setter ut så sinnssykt mye ting nå. Noe som irriterer meg egentlig veldig mye. Vi setter ut bare skelett army der, fordi jeg vil få den ut. Der kommer så klart vakyr. Vakyr og bombe, det funker veldig dårlig, tror jeg. Barberer, kom igjen, gjør jobben din nå. Slik. Og minepekka der. Skal vi se om vi bare setter litt ut der, slik at jeg får litt damage. Han har vakyr på høyre side. Jeg er litt usikker hvordan vi skal gjøre dette her. Så lenge jeg får ned, fikk nesten ned høyre tårn, der kommer barberer. Setter vi ut litt ting her. Det blir uavgjort. Det blir uavgjort. Rekk ikke fram. Bra spilt. Bra spilt. Da er vi tilbake med et nytt dekk. Og denne gangen her så er det Ivar. Det Diver Norsk Kanal sitt dekk. Så det består av kjempeskelett, hoggeridder, X-bow, bomber, bueskyter, ridder, barbarer og kjempe. Så la oss hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan det her går.
Denne gangen her spiller vi mot Pro Gamer. Så la oss lure på hvordan vi skal starte med dette her. Tror vi kjører med den. Og en sånn. Han har et sånn såkalt lite spawn deck. La oss sette ut bueskyter og ridde foran der. Å nei, kanon! Hva er det for noe? Oi, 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 den der ser ikke noe. Det ser ikke noe, det ser ikke noe godt ut det der. Det var ganske lang avstand på den der. Der. La oss få ned den der. Sånn. Bombetårn. Den gjør en decent damage. Jeg tror ikke barberen er klar å ta den ned. Nei. Det er greit. Klarer jeg å treffe ting fra den avstanden der. Klart, klarer jeg å hogge i den, tar ned den der før den går ned. Kom igjen. Eller kanskje ikke. Akkurat ikke. Se om vi klarer å få... Nei, han tar ned X-ballen min, hva faen? Ok, nå må jeg spare litt, litt her. Fordi jeg har ikke så veldig mye å defende. Ah, han... enten så rage-quittet han, jeg er litt usikker. Eller så mistet han connection. Jeg håper på at han mistet connection. Men jeg kan ikke stå og vente på... han kommer tilbake igjen. Sånn. Jeg venter litt på han, sånn. Får vi kjøre litt hog-ridder. Kanskje litt dårlig gjort å gjøre det jeg gjorde der, for grunn av at han mistet noen par sekunder. Men sånn er det, beklager for det. Jeg synes det er litt synd på han. Jeg var kanskje litt feig der, men vi vant i hvert fall. Da var jeg ferdig for i dag. Jeg tenker at jeg stopper her. Husk å like videoen eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med nye dekk jeg kan teste ut. Så snakkes vi til en ny video. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det. Fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det.